Sist gang russerne hadde et så stort idrettsarrangement, Sotsji-OL, da ble det rammet av en dopingskandale, men det er vel ingen grunn til å frykte det her? Nei, det tror jeg ikke. Jeg synes gutta har løpet ganske normalt ut på det, altså, så det var ikke det helt ekstreme. Så de vant 5-0 på en middels dag, så ingenting mistenksomt i dag. Men det er sterke krefter i spill. Hvordan er antidopingarbeidet i russisk fotball? Sånn, du har jo vært der. Jeg har vært der, men det er ganske lenge siden, så det er vanskelig for meg å svare på hvordan de jobber der. Det er ganske få som vet, men... Jeg vet ikke om det er noe spesielt der kontra andre land. Det er vel ikke akkurat noe som har blitt funnet på russiske fotballspillere, så det er et problem som vi ikke vet noe om. Ja. Jeg nevnte noen fotballspillere i McLaren-rapporten. Ikke navngitte, fordi prøvene er skjult. Men det kan jo være at jeg tror det kan være doping i fotball generelt. Også i det blir jo veldig tabloid spørsmål å svare, men i dag synes jeg vi bare skal hylle Russland for 5-0 mot Serbia.